President. Jeg vil takke komiteen for godt samarbeid og opplyse om at vi har hatt et skriftlig høringsinnspill. Flertallet i komiteen stemmer imot, men jeg regner med at de ulike partiene vil redegjøre for sine synspunkter i denne saken, så jeg vil i det videre redegjøre for Høyre sine. En god skole utjevner sosiale forskjeller, og Høyre tror at skolen som en lærende organisasjon alltid kan utvikle undervisningen gjennom en kunnskapsbasert tilnærming til læring. Norsk skole har få felles målepunkt, og nasjonale prøver spiller derfor en viktig rolle når en skal si noe om tilstanden i norsk skole knyttet til lesing, regning og engelsk. Å kunne lese, skrive og regne er ingen snever del av skolens samfunnsoppdrag. Det er en sterk sammenheng mellom grunnleggende ferdigheter og opplevelse av trivsel og mestring i skolen, og gode relasjoner mellom lærere og medelever. Det er en direkte sammenheng mellom manglende grunnleggende ferdigheter og frafall i videregående skole. Formålet med de nasjonale prøvene er todelte. For det første skal prøvene gi skolen kunnskap om elevenes ferdigheter i lesing, regning og engelsk. For det andre skal informasjon fra prøvene danne grunnlag for underveisvurdering og kvalitetsutvikling på alle nivåer i skolesystemet. Nasjonale prøver er dermed en viktig del av grunnlaget, som til sammen kan si noe om en skoles kvalitet. Resultater fra de statlige kartleggingsprøvene, nasjonale prøver, skolebidragsindikatorene, elevundersøkelsen og medarbeiderundersøkelsen gir kommunene og skolene flere verktøy for å analysere, målrette og forbedre sine undervisningsstrategier og læringsmiljø. Informasjonen politikere og administrasjonen bruker for å styrke skolen, prioritere ressurser og drive skoleutviklingsarbeid, den må være tilgjengelig for allmennheten på lik linje med all annen informasjon vi legger til grunn når vi tar beslutninger. Om en skole har elever på laveste mestringsnivå i lesing eller regning over tid, så bør alarmbjellene ringe hos lærere, skoleledere og skoleeier. Jeg er glad for at kunnskapsministeren understreker at resultatene fra nasjonale prøver er offentlige i den forstand at alle kan søke innsyn i de. Høyre deler ministerens vurdering om at hvis resultatene ikke lenger publiseres i kontrollerte former hos Utdanningsdirektoratet, men i stedet gis ut til media gjennom innsyn, kan det være en risiko for at resultatene lettere bearbeides til rangeringslister eller fremstilles på andre uheldige måter. Hvis norsk skole fortsatt skal ha høy tillit i befolkningen, så kan en ikke skjule hvorvidt elevene lærer å lese, skrive og regne helt fram til eksamenskarakterene i 10. klasse kommer. Derfor er nasjonale prøver viktig og å ha åpenhet rundt disse. De nasjonale prøvene har vært gjenstand for stor debatt siden de ble innført på starten av 2000-tallet. Jeg frykter at debatten nå er i ferd med å gå tilbake igjen til 90-tallet, tilbake til en tid hvor lærere, skoleledere og skoleeiere jobbet i blinde. Vi må ha kunnskap om skolen for å ha kunnskap i skolen, og da må vi også ha åpenhet om nasjonale prøver.